Da tror jeg rett og slett vi skal se på Pias reportasje om global oppvarming. Jorda vår. Rykende fabrikk. En klissvått isbjørn. Dette var klippene som dukket opp da jeg søkte på global oppvarming I TV2s nyhetsarkiv. Men det en sammenheng? Ikke vet jeg. Vi må snakke med en ekspert. Global oppvarming. Vi leser side opp og side ned I avisen om dette, og flatskjermen min full av det. Og med meg I dag har jeg da tidligere miljøvernminister I regjeringen Willoch, Torbjørn Berntsen. På nytt. Regjeringen Brundtland og Jagland. Jeg var ikke hos Willoch, jeg vet du. Nå tror jeg du roter litt. Nei. Det ikke jeg som roter. Ok. Ja. Så regjeringen... Du kan si det holdet at du sier regjeringen Harlem Brundtland, ikke sant? Ja. Og med meg har jeg tidligere miljøvernminister I regjeringen Brundtland, Torbjørn Berntsen. Hjertelig velkommen til deg. Takk. Det ikke nå på tide at vi sier at nok nok, og da stenger all utslipp av H2O? H2O? Det ikke noe utslipp som heter H2O. Var det ikke det heter? Nei, CO2. CO2, ja. Ja. Ja, CO2 da. Ja. Ja, nei, det hadde vært så enkelt som å slippe eller stoppe alle de utslippene, så skulle jeg gjerne vært med på det med en gang, men det nok en mye mer komplisert prosess enn som så. Dette med global oppvarming, det noe som vil spre seg til utlandet også? Nei, global oppvarming global, det ligger jo ord, ikke sant? Det omfatter jo alle, hele kloden. Det var et flott ord. Det var det virkelig. George Bush, Saddam Hussein. Listen med statsledere jeg vet navnet på lang. Men hvem av dem har hovedansvaret for global oppvarming? Vi spør en miljøverner til råds. USA verdens største miljøproblem selvfølgelig, I hvert fall så lenge vi har Bush ved makten. Men jeg kan si en positiv ting om Bush. Han kommer ikke til å være evig. Kanskje han blir hengt han også? Hvis han blir hengt så tror jeg neppe at det har å gjøre med miljøpolitikken I hvert fall. Det hang jo han miljøsynderen nede I India. Du mener han herre Saddam I Irak? Ja. Det var ikke fordi han var en miljøsynder. Det var nok på helt andre grunner.